Lier Seilforening og har vært med dag 1 i NM i J70 for damer. Hvordan har det vært ute der I dag? Det har vært fantastisk gøy for oss å være med på det her som første regatta nå. Det fantastisk gøy. Jeg har lært mye. Hva synes du om å være med I et eget dame-NM da? Lærerikt. Veldig gøy. Historisk har jeg skjønt. Historisk stort. Så det veldig gøy å få være med på. Hva sier dere om det? Veldig fine forhold her. Godt arrangert og mange bra damer som vi enten kjenner eller blir kjent med. Hvordan erfaringen deres med regatta og seiling? Vi helt ferske på regatta, så dette første gang vi med. Så da synes vi det var litt kult å starte NM. Så vi har vært på kurs med jenter etter kursen med Aske Seilforening. Begynte I våres og hatt noen treninger sammen og starter nå I regatta nå I september. Gir med smak. Så dette skal vi fortsette med. Jeg vet ikke hvordan det har gått resultatmessig, men det viktigste her uansett å ha det gøy, vil jeg tro. Helt klart. Ha det gøy, delta og sammen alle disse flotte damene og lære. Få erfaring.